Hei, og hjertelig velkommen til Arfan Bhatti opp av dage, radioresepsjonens store skjeggkonkurranse, siste dag. Ja, for alt dette startet jo med at vi var så kjempeimponert over skjeggveksten til Arfan Bhatti, og så tenkte Tore og jeg, vi kan være like flinke til å gro skjegg, men nå gidder vi ikke mer. Så dette er på en måte vårt finale forspill. Så nå skal vi ha det så gøy her på sminken i NRK, eller kostymen, nei, sminken er det vel, ja. Det står feil. Så nå skal vi kose oss. Skål! Skål! Jeg kan jo si kort hvorfor vi skåler og drikker så mye rødvin. Det er fordi jeg en gang i 2004 leste en reportasje i et kvinneblad. Kvinneblad! Hvor det var flere jenter som var samlet til et såkalt jenteforspill, hvor de drakk rødvin og sminket hverandre og lo og danset. Og så tenkte jeg, det må være en kul pastisj eller stil for vår reportasje. Pistasje, tror jeg. Så da ble det sånn. Ja. Hvordan skal skjeggkonkurransen avgjøres? Hva skal skje her nå? Altså, måten vi skal avgjøre skjeggkonkurransen på, er at vi skal ta oss og veie skjegget til Tore og veie skjegget mitt. Og så sammenligner vi den som har tyngst skjegg, vinner da, kan du si. Og vi skal gjøre dette på en veldig finstemt, skikkelig ekte narkovekt. Her er den. Det er en som jobber i nettredaksjonen, som har en i nær familie som driver med narko, og vi var så heldige for å låne den av han. Skål! Skål! Nå skal jeg veie skjegget mitt og se hva det veier, og så skal Bjørte veie skjegget sitt og se hva det veier. Og så får vi se da hvem som har det tyngste skjegget. Jeg begynner. Setter det her oppe på narkovekten, putter det opp i kaffekoppen. Mitt skjegg veier 7,1 gram, det er en av de minste møresillslukene det. Nå skal jeg veie mitt skjegg, og vil bare legge til at jeg skal aldri være med på en sånn skjeggkonkurranse igjen. Skjegget til Bjørte veier bare 6,7 gram! Det var altså hele 4 gram mindre enn mitt skjegg! Det betyr at Tore har vunnet skjeggkonkurransen 2012! Ja. Men jeg er fortsatt den styggeste når alt kommer til alt. Nei. Det er det vel ikke særlig tvil om. Nei, du er kjempefin, Tore! Gratulerer med skjeggkonkurransen! Tusen takk! Og jeg skal heller aldri være med på det igjen. Det igjen. God jul!